til hva slags nytte. Det er godt at spørsmålet blir stilt, at det er blitt legalisert å stille det spørsmålet, for det har lenge vært litt sånn nærmest politisk ukorrekt å bringe på banen innenfor rus- og forebyggingssektoren. Hva er det faktisk som virker? Det er et litt dristig spørsmål, fordi når man først spør hva er det som virker, så blir svaret ingenting. Ja, det er heldigvis ikke tilfellet. Og bak spørsmålet så ligger det også en vilje til selvransaking og en vilje til å utvikle seg. Det er stort sett bare de som vet at de allerede presterer, som tør å spille seg det spørsmålet, hva er det faktisk som virker? Og de som ikke er fornøyd med å bare finnes og bare eksistere, men som faktisk vil utrette noe. Den gode hensikt som det er så mye av på dette feltet, det å være ildsjel er ikke tilstrekkelig i seg selv. Det er også, og ikke minst, et spørsmål om hva som er til mest mulig nytte. Det gjenspeiler seg i det fokuset som dere har på denne konferansen. Det gjenspeiler seg i det fokuset som jeg synes hele feltet nå etter hvert får på kompetanse på fagutvikling. Det er helt i tråd med sånn som vi tenker, sånn som vi ønsker å tenke i regjeringen. Hele dette med å løfte det evidensbaserte inn også på rusfeltet. Det er så vi har noen utfordringer, de som leverer forskning og de som leverer svar til oss politikere og dere som fagfelt, fordi vi som politikere, vi ønsker gjerne de korte, enkle svarene når vi spør, ja, hva er det faktisk som virker? Hvordan gjør vi det? Og så svarer forskerne, ja, her har vi ikke helt gode data, og vi er ikke helt sikre, og vi kan ikke trekke noen sikre konklusjoner, og så videre. Samtidig som dere som jobber på fagfeltet ofte ser at politikere kaster seg på stemningsbølger, kanskje som er huset opp av enkeltsaker i media. Det er alt for mye beslutninger som blir tatt på grunnlag av svogerforskning på dette feltet. Enkelthistorier, enkelttilfellene som kanskje ikke er representativ for hele problemstillingen. Så det at fagfeltet tør å stille spørsmål om hva det er som virker, er veldig nyttig for oss, og vi savner kanskje også for å komme med en utfordring til dere og fagfeltet når jeg nå først er her. Vi savner kanskje også det i den offentlige debatten, når de litt mer lettvinte løsningene kastes enkelt rundt omkring. Samtidig så vet vi at det kan være kanskje like vanskelig å avlære som å lære. Jeg tror det var professor Ivar Lødemel ved Høgskolen i Oslo som definerte siden ved sosialsektoren som styrt etter korallrevsprinsippet. Det vil si at man legger til og intet fjernes. Jeg tror vi skal være oppmerksom på denne tendensen. Det er like viktig å slutte med det som ikke nytter, som å legge til og innføre nye metoder og tilnærminger. Selv sagt er det brutalt kanskje å få en negativ dom på noe man har lagt mye entusiasme og innsats i og selv har stor tro på. Det bør i midlertid ikke forhindre at hvis noe ikke virker, så skal vi slutte å gjøre det. Vi merker det som politikere, særlig i disse budsjetttider. Vi blir gjennomgående målt på ikke hvor mye penger vi bruker, men hvor mye mer penger vi bevilger. At vi skal bruke penger på en ny og annerledes og bedre måte derimot, det er det vanskelig å få gehør for. Kanskje kan dette være starten på en utvikling på fagfeltet hvor det blir gehør også for å bruke ressurser, ikke bare mer, men også bedre. Det vi vet for at forebyggende arbeid skal ha effekt,
så det utslagsgivende at det har en lokal forankring, at du har en lokal forpliktelse I arbeidet. Så kan vi ikke forvente at hver kommune eller hvert enkelt lokalsamfunn har kunnskap og oversikt over alle anbefalte metoder og alle anbefalte virkemidler. Enda mindre så kan vi forvente at hver enkelt kommune, hver enkelt lokalsamfunn skal være med å utvikle sånne på egen hånd. Ikke det rasjonelt heller, det blir mye prøving og feiling, kanskje I overkant mye feiling. Så derfor så behovet for en base med erfaring og med kunnskap opplagt. Jeg sikker på at det mange som rundt omkring på arbeidsplassene på feltet hele tiden spør seg hvor erfaringene, hvor de som har fått det til, hvordan gjør de det, hvor liksom det store oppslagsverket, hvor er nettverket. Kompetansesentrene nettopp sånne kunnskapsbaser, nettopp de som skal legge til rette for faglige møteplasser for erfaringsutveksling, for nettverksbygging, og som kompetanseorganisasjonene sentrale ledd I å sette I verk politikken og dekke behovene til kommunene I samhandling, ikke minst mellom de ulike nivåene I tjenesten. En gjennomgående innvending mot alt forebyggende arbeid jo at det ekstremt vanskelig å måle. Det blir sånn kontrafaktisk forskning. Jeg vet ikke om dere har sett disse annonsene som natteravnene kjører, om folk som ikke ble slått ned, ikke knivstukket, ikke omkom i en ulykke. Det litt sånn med alt det forebyggende arbeidet. Vi vet aldri hva hadde situasjonen vært dersom tiltakene ikke eksisterte. Det skaper mye usikkerhet, mye frustrasjon. Blant folk som med I forebyggende tiltak og som opplever at man eksisterer fra år til år avhengig av hvordan det går med kommuneøkonomien. I en tid som stiller store krav til resultatene så også denne sektoren, dette området avhengig av at vi får til god dokumentasjon og garantier for at de metodene vi velger faktisk virker. Derfor så regjeringen opptatt av å få på plass systemer som sikrer kommunene enkel og praktisk tilgang til den gode metodikken. Denne konferansen og formålet med denne konferansen helt I tråd med den. At vi også, det må jeg få lov til å si, har styrket kommuneøkonomien betraktelig, også et viktig bidrag til å øke mulighetene for å tenke langsiktig og lage forutsigbare vilkår også for forebyggende tiltak. Vi må hele tiden, og dere risikerer jo at når dere inviterer politikere, så blir det gjerne litt politikk. Og jeg jo sosialdemokrat, og det betyr at jeg har lov til å synes at ting vanskelig og komplisert. Ja. At vi må veie ulike hensyn opp mot hverandre. Og I det forebyggende arbeidet så har vi hele tiden dette dilemmaet mellom tiltak som vi faktisk vet virker, og hensynet til normalbefolkningen, de som ikke tar skade av tilgang på rus. Så har vi også, så ungdommen ser jo at det finnes flere eksempler, flere levende bevis på at rusmidlene ikke gir folk livsvarige problemer, enn det finnes eksempler på det motsatte, og heldigvis for dem. Det noe vi må forholde oss til. Vi kan ikke bare skremme ungdom fra å bruke både nikotin, alkohol eller narkotika. Ungdommen I dag med tilgang til informasjon både tilgjengelig I eget nærmiljø, men ikke minst knyttet til all tilgjengelig kunnskap på internett, stiller store krav til troverdighet, store krav til at den informasjon som vi gir faktabasert. Hvis det ikke ordentlig forankret I fakta, så sjansen for å bli avslørt stor, og da kan tiltakene virke mot sin hensikt. Da lykkes vi ikke, uansett hvor inderlig vi ønsker det meste. På samme måte så må vi avveie
begrensning av begrensning på tilgjengelighet, høye avgifter I alkoholpolitikken opp mot hva som faktisk mulig å få gjennomslag for I befolkningen. Vi blir eksponert for rusmidler, både lovlige og ulovlige. Det det realistiske utgangspunktet. Vi må likevel ha som mål at rusmiddelavhengighet og rusproblemer oppstår på tross av og ikke på grunn av mangel på informasjon og kunnskap hos den enkelte. Det kanskje den enkleste oppgaven som vi stort sett klarer. Men det ikke tilstrekkelig å bare appellere til og henvende seg til enkeltindividet. Vi må også lage ramme og reguleringer som beskytter og ivaretar. Her kommer politikken inn. Hva det vi vektlegger? Hvordan organiserer vi det? Vi da opptatt av å beholde disse såkalte regulatoriske virkemidlene. De virkemidlene som blir utskjelt og latterliggjort. Men vi vet fra internasjonale studier at dette en politikk som har virket og som bidrar til å hjelpe og spare mange personer for store problemer. Folkehelseperspektivet kommer fortsatt til å være utgangspunktet for våres rusmiddelpolitikk. Og jeg tror at det har skjedd ting, og jeg merker en holdningsendring de siste årene. Vi har jo store politiske partier I Norge som har programfestet billigst mulig sprit til 18-åringer døgnet rundt på Rimi. Som tidligere har vært løftet frem som sentrale punkt I argumentasjonen fra deres side. Jeg har på en måte ikke sett at de mer populistiske frieriene til de basale instinkter har vært så sterkt løftet frem I denne valgkampen. Nå har jeg ikke fulgt med hvordan det har vært her oppe I Narvik selvsagt. Samtidig som vi jobber med de brede tiltakene, så vet vi at det noen grupper som mer utsatt enn andre. Vi må være I stand til å lage en politikk som både retter seg inn mot de brede befolkningsgruppene, samtidig som vi målretter de forebyggende tiltakene også der vi vet at problemene kommer til å oppstå. Det gjør jo inntrykk når Finn Abrahamsen, som nettopp har gått av, som har vært sjefen for politiet I Oslo, sier at hjelpeapparatet har sviktet totalt. Vi vet hvem disse sier han. Vi vet hvem disse vi kan si det fra nærmest de kommer fra de I barnehagen, men intet annet enn utredninger skjer. Dersom han har rett I det, så det jo ikke holdbart. Da må vi bli mye flinkere til å komme I gang. Nå jobber Sosial- og helsedirektoratet med en strategi for tidlig intervensjon, som jeg ser at dere får presentert senere I programmet. Det et ledd I å bli mye flinkere til å gripe inn tidligere. Så kommer også vår handlingsplan, opptrappingsplan for rusfeltet sammen med statsbudsjettet nå I høst. Det at vi legger den fram sammen med statsbudsjettet fordi vi ønsker å løfte den inn I Stortinget og få Stortinget til å diskutere og dermed forankre politikken på rusfeltet bredt I hele det politiske miljøet. Det veldig viktig, tror jeg, hvis vi skal greie å få til en slagkraftig politikk. Jeg skal ikke gå tungt inn I å lekke derfra. Sånn nå en gang arbeidsdelingen mellom statsrådet og statssekretæret, at når det skal lekkes ting, så det sjelden statssekretæren som får lov til det. Man kan legge merke til det når dere ser meg på TV, så det sjelden en glad sak. Martin Kolberg sa det når man blir utnevnt til statssekretær så det en liten digresjon så dette går ikke av tiden min når man blir utnevnt til statssekretær så tror man jo et lite øyeblikk at man har blitt noe her I verden da. Men så sier Martin Kolberg at utnevnt av kongen statsråd man har. Det sier Martin Kolberg på det første møtet vi hadde nå I 4 år vandrende skuffelser Vel. Men vi kommer I opptrappingsplan til å ha fokus på dette med kunnskap og kompetanseutvikling. Og
la meg si det litt sånn, legger vekt på å få inn rusmiddelspørsmål I grunnutdanningene I de fleste profesjonene som skal jobbe med folk med rusproblemer, og også legge til rette for at vi kan videreutvikle og videreutdanne folk som jobber I denne sektoren I kommunene på en ordentlig måte. Og så vi nødt til å få til mer og bedre samhandling, og vi har også strategier og tiltak for det. Så vi opptatt av å få på plass en ordentlig brukermedvirkning. Der vi for dårlig. Og ikke minst, og dette henger også nøye sammen med brukermedvirkningen, å få på plass gode rutiner for individuell plan. Jeg leste en artikkel om det I den avisa som gitt ut I konferansen, og jeg ser det skal jobbes også med det senere I dag. Men vi nødt til å få løftet fram individuell plan. Det et fantastisk verktøy dersom det blir tatt I bruk. Og noen av de suksesshistoriene som jeg får høre, det hender av og til at folk kommer og forteller gode ting også, at det ikke bare ting som ikke fungerer, men noen av de suksesshistoriene jeg har hørt om individuell plan, det handler nettopp om rusfeltet, hvor folk har fått helt enkle individuelle planer som har gitt dem et strukturert og godt hjelpetilbud, og som da har vært avgjørende for at folk har kommet seg ut av et rusmisbruk og inn I det mest velordnet arbeids- og familieliv. Et genialt redskap som vi må bli mye, mye flinkere til å ta ordentlig I bruk. Det nemlig sånn, for å sitere Norges største filosof fra forrige århundre, Gro Harlem Brundtland, som har sagt at alt henger sammen med alt, og innenfor rusfeltet så det kanskje mer sant enn på de aller fleste andre områder. Og dette med individuell plan handler jo nettopp om å få ting og tjenester til å henge sammen. Da skal jeg gå inn for landing. Ønsker dere lykke til med konferansen videre. For å avslutte med et sitat fra en annen kjent filosof, den litt underkjente argentinske dyptenkeren Diego Maradona, som når han ble spurt om hvorfor han var så flink til å sparke fotball, dette sa han vel på spansk, så det skal jeg ikke prøve meg på, men han sa det at «I don't run where the ball is, I run where the ball is going to be». Det handler om å være I forkant og sette inn tiltak sånn at de møter utfordringene når de der. Og det det forebyggende arbeidet handler veldig mye om. Så lykke til med det, og lykke til med det videre arbeidet dere skal gjøre.